Lillehammer, går det bra, eller? Lillehammer, går det bra med dere? Kom igjen, det funker ikke, unge. Reis dere opp, kom igjen. Kom igjen, alle sammen, reis dere opp. Det funker ikke. Vi skal feste litt i kveld. Hei! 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 Og jeg føler meg ikke oppbruk. Tiden min penger, og tiden min blir oppslukt. Hun får en god stund og gåsund. Glem alt annet, hun bare har en opptur. Noter som ser Dian, null ord, slenger bare svarte P i hund. Nino Brown kunne ikke vært med Dias. Bare har litt stikken vår til Andres Dias. Nok mengde diva i seg. Hun kommer til å ta livet av meg. Per sprak fra Saint Laurent. Kom inn topless som Mardi Gras. Hun burde nesten få betalt. Hennes rødløpe får meg alltid overtalt. Kom inn som en div, fly fra Belize. Ny veske som hun hadde kjøpt av Celine. Sitter der og leker deilig. Ruller også bak, chiller på en røykfylt skis. Fortell om han party, smelter som Dali. Vi sitter der og gjør på ting, lille av dem skjer. Og hun bruker meg som hun vil, yeah. Hun bruker meg som hun. Hun bruker meg som hun. Hun bruker meg som hun vil. Hun bruker meg, hey. Lille Hammer, hva skjer? Lille Hammer, hva skjer? Amandus, hva skjer? Amandus, hva skjer? Lille Hammer, hva skjer? Lille Hammer, hva skjer? Lille Hammer, hva skjer? Lille Hammer, yo. Gul klokke, gul ring, gul tenner. Burde vært en gul smed som er gul negger. Siden du en gold digger, la oss bare bli sammen, du har gul feber. Alt har en bakdel og fordel med din ass. Så har du en fordel å ha en sånn bakdel. Yeah, og vi har på'n igjen. La meg svømme inn i det og bare dø igjen. Som hun vil. Hun bruker meg som hun vil, yeah. Bruker meg som hun vil. For hun bruker meg som hun vil, yeah. Woo. Woo. Alle sammen nå. Er det oppe der? Tusen takk for oss. Kjære publikum, ta godt imot kveldens programleder, Jonas Døme. Hei, alle sammen, og velkommen til Amandusprisen! For en gjeng, for en gjeng. Altså, dette trodde jeg aldri at jeg kom til å si, ass, men jeg tror, når jeg ser på dere, dette kanskje det beste publikummet som noensinne har vært her inne. For en gjeng, så pene dere og pynta dere og sånne ting. Du, dette den 27. Amandusprisen i rekken, og her skal vi... Hedre unge talenter innen filmbransjen. Vi har masse nominerte, 27 nominerte. Kan tarsleklappe litt for det. Vi er spente. Jeg sitter her og venter. Det flere kategorier. Vi skal også innom Amandus Talent og Publikumsprisen. Og så skal vi... jeg skal egentlig ha medprogramleder her. Vegard Harm. Der er du der. Der ja, er du. Hei. Du ville liksom ikke gå ut sammen med meg. Du fikk en veldig fin introduksjon, Jonna. Ja, og det er litt sånn som du er litt mer kjendis enn meg, men det er jo ikke sant i det hele tatt. Så jeg har faktisk kost meg her med sånn, han Stein her. Vi har bonda. Hei, Stein. Kjenner alle Stein? Vi har bonda. Vi har kjent hverandre i 5 minutter. Okay. Vi er kjempekjærester, kødda. Men du, gleder du deg til kveld? Ja. Hva er det du gleder deg mest til? Å få prisen min. Oi, wow. Er han nominert? Han er nominert. Og hva er du nominert i? Manus. Manus? Og han kommer til å vinne, tydeligvis. Det har ikke jeg hørt noe om. Men sikkert utrolig morsomt, det. Ja. Ja, det er flott. Gratulerer da, Stein. Ja, tusen takk. Har du det fint ellers? Hæ? Har du det fint ellers? Ja. Koser du deg nå når alle oppmerksomheten er på deg nå? Nei, stakkars. Du vil egentlig at vi skal gå videre? Ja, kanskje det er lurt. Ja, jeg forstår. Men du vil du ha en sånn intro, eller hva? Ja, men jeg lager en selv. Hvis du hadde vært så snill og si, nå kommer superfantastiske Vegard Harm. Hvis du bare kan gjøre det, gjør du det nå?
Okay, ja. Ja, litt høyt, ikke sant? Okay. Dere klare for Vegard Harm? Ja. Ja. Vegard Harm, mine damer og herrer! Ja, jeg nesten glad for at du hadde en egen, altså. Ja, hadde det var litt bedre enn din, egentlig. Ja, ingen brydde seg så veldig om deg. Ja. Skal vi komme i gang, eller? Ja, vi har så sykt mye å komme gjennom. Vi har det. Vi har mange kategorier. Vi begynner med beste dokumentar. Kjempegøy. Wow. Ikke sant? Ja, wow. Vær litt så begeistret for det. Vi starter litt ordentlig. Til å dele ut prisen for beste dokumentar, så har vi med oss en som har regissert dokumentarfilmen Mysteriet Holst. Wow! Mine damer og herrer, ta godt imot Stian Trovik! Stor ære å få lov til å stå her og dele ut den aller første prisen, og det som jeg mener den viktigste prisen, dokumentarprisen. Den skal altså da gå til noen som har valgt å lage en fortelling fra virkeligheten, som jo noe av det vanskeligste, men også noe av det viktigste vi som filmskapere kan gjøre. Og jeg regner med at det et par spente dokumentarister i salen, så jeg tror jeg rett og slett si de nominerte Mausen. Men elevene tar utgangspunkt i å arbeide med torsk, kveite og krabbe, og så skal de få analysert metaller og organiske miljøgifter. Smaken av musikk. Det å gå på skole som blind, det egentlig ikke noe stress i det hele tatt. Det var kanskje litt stress i begynnelsen til å finne fram til det rette rommet og sånn, men... Bak øynene blå. I andre klasse på videregående, så sa det bare stopp for kroppen min. Jeg satt på toget med en venninne, og plutselig så kollapset jeg helt. Okay. Da skal jeg få lov til å lese opp juryens begrunnelse. Som tilskuer knytter man et forhold til hovedpersonen, og man får en følelse av å kjenne. Allerede fra starten av fanger filmen tilskuerens interesse, og man blir nysgjerrig på hva som skjer videre. Et godt portrett som inspirerende, med et klart budskap og et meget bra anslag. Ok, da skal vi åpne konvolutten. Da. Og vinneren Smaken av musikk! Forberedt, men ja, vi har ikke forberedt noe å si egentlig, men jeg vil nå takke prosjektlederne våre, Joachim Arnsen og Kristian Tege, og avdelingslederen på Slottmund videregående, Kjell Oskar Olsen, og hele lærerstaben der egentlig, og sist men ikke minst hovedpersonen vår, Ørjan Hammer-Volvik. Uten han så ville jeg ikke filmen vært nå, men ja, det da våres film Smaken av musikk. Takk! Thank you.
heter for Ørjan. Jeg 16 år. Kjem fra Frøya, men bor på Hybel I Trondheim. Går på musikklinja på Heimdal. Det å gå på skole som blind, det egentlig ikke noe stress I det hele tatt. Det var kanskje litt stress I begynnelsen til å finne fram til det rette rommet og sånn, men... Musikklinja, det går jeg for at det musikk jeg liker å holde på med, det musikk jeg brinner for. Og så hvis jeg heldig, så det musikk jeg holder på med når jeg begynner å arbeide. Det å bo på hybel, og jeg bor alene, og det kjempegreia, for det egentlig ikke så stress som folk kanskje tror da, å være blind og bo på hybel. Synes noe jeg da. Jeg ordner meg mat selv, og bestemmer hva jeg skal ha og sånt. Ingen som maser og stresser med at jeg skal ordne meg mat og sånt. Så det ikke mye rart, eller koker der noe sånt. Akkurat det jeg heter med noe I sånn trompetgreier, da skal jeg plukke og lære meg melodien på den her. Det dritvanskelig, det går dritfort. Skal vi se, der var han. Det så vanskelig. Men den så kul. Så tror jeg kanskje at jeg, når jeg hører på musikk, så kanskje da at jeg hører musikken bedre enn folk som ser. Følelser og sånn kan jeg få fram musikalsk. Det uttrykker meg på en måte gjennom... Gjennom trompeten. Gratulerer, gratulerer. Jeg later som at dere klapper for meg, jeg. Vi går videre I programmet. Vi skal til kategorien ekstremsport. Og han som skal dele ut den prisen var selv nominert I 2005 med skatefilmen Fri. Siden så har han jobbet med ekstremsportvideoer, reklame og dokumentarvideoer over hele verden. Ta godt imot Kristoffer Kumar! Film, det vet vi alle at det et bevegelig medium. Det gjør at det veldig godt egnet til å dekke sport. I løpet av kort tid så har ekstremsportsjangeren blitt veldig populær under dokumentar, og noe av grunnen til det kanskje at det et eller annet ved det som vakkert og elegant, men også litt grann farlig, for det krever mye guts å drive med ekstremsport, men det krever også ganske mye guts å dokumentere det. De nominerte I kategorien for ekstremsportfilm Center. Destructive. Speed addict. Speed addict.
Da skal juryens begrunnelse ta oss et steg nærmere hvem som får pris I kveld. Juryen skulle ønske å være tettere på, men ha forståelse av vanskelighetene det innebærer. Flott introduksjon og litt snakk underveis skal ha god effekt. Alt I alt en ganske poetisk, men sporty film. Og det nå det begynner å bre seg med litt sånn nervositet om hvem som kan være vinneren. For det står her. Skal vi se. Vinneren I kategorien Speed Addict. Først og fremst så vil vi takke Daniel, som ikke hadde muligheten til å være med oss her I dag. Han var med og lagde filmen. Og så vil vi takke Sebastian og Oliva, som lagde musikken vår. Ronny og Markus, som var sporty og stilte opp og lot oss følge dem en dag på banen. Læreren vår, Linn, og alle som har hjulpet oss I prosessen til å komme hit vi står nå. Så nå skal dere få et innblikk I en verden dere kanskje ikke kjenner så godt til. Dette motocross. På adrenalin. Prøve å overvinne en frykt. Du er ikke her. Da du ute på den banen, og uansett hva som skulle være I huset, så det helt koblet ut. Det kun cross. Utfordring, og så at du blir... Det slitsomt. Du trener på en fantastisk artig måte. Vi jo her for å hylle unge filmskapere, og Vegard, du lager jo film selv. Det gjør jeg. På Vine. Han på Vine. Jeg blir sånn gammel mann. Noe som heter Vine. Ja, vet alle hva det Ok, det jeg som dum. Og hvordan blir man populær på Vine? Rewind. Man kaller folk for feite, selvfølgelig. Og kjønnssykdommer passer også bra, det ikke lov å si, men det okay. altså, du får ikke 380 000 følgere av filme blomster, altså. Har du 380 000 følgere? Ja. Det nesten... Vel. Ikke det litt bra, da? Jo. Gratulerer. Takk. Det gøy. Har du noen eksempler på... Altså, ja. Jeg har et som jeg på et treningssenter, og jeg har en intensiv treningssøkt med en sånn boksepute. Ok. Og så det et sånn klassisk eksempel på når moren din sier at du trenger ikke å heve stemmen. Det synes jeg gøy.
Håper de kommer. Ja, kanskje her, ja. Det var den rumpa da, vet du. Jeg hever ikke stemmen min, det du som hever stemmen, jeg så tygg i deg! Det litt... Ok. Det var litt rare eksempler, jeg innrømmer det. Jeg skjønner jo at du litt skuffet over at du ikke er nominert, da, men... Ja, det synes jeg veldig rart. Altså, jeg har jo noen fantastiske greier på gang. Men det var litt sånn rart, for det var ikke hele verden som jeg viste nå. Jeg er veldig sånn... Når jeg slåss med en pute, så er jeg veldig sånn vrikket på hoftene. Kan litt du sånn... vise litt hvordan du slåss med en pute en gang til? Ja, altså, men hvis jeg slåss på fest, da, for eksempel, som jeg pleier å gjøre veldig ofte, ikke sant? Så er jeg veldig sånn... Jeg er veldig sånn... Ok. Det noe... Jeg merker at jeg ble litt skremt, ja, den siste der. Siste der jeg var med, jeg er jo veldig stor, så det er veldig sånn, de dette langt bakover, så det er veldig bra, holdt opp å si, partytriks. Ok. Det er gøy, da. Det er kanskje noen som forstår hvorfor du ikke er nominert i neste kategori. Vi skal nemlig til beste manus. Og mann som skal dele ut den prisen, han har skrevet og regissert filmene Mongoland, Monster Torsdag, Rottenetter og Amandus aktuelle Eventyrland. Mine damer og herrer, her er han. Arild Ommundsen! Alle som har prøvd å lage en film vet at det er lurt å ha en plan. Ja, det går an å gjøre det uten en plan også, men det er lurt å ha en plan. Den planen kalles et manus, det vet dere jo. Og jo bedre det manuset er, jo større sjans er det for at regissøren kan ta kredd for at filmen ble veldig bra. For det får ikke manusforfatteren kredd, altså. Men det skal vi gjøre nå. Felles for finalistene i årets manuskonkurranse er at alle har noe på hjertet. Temaer som frihet, skyld, moral og livskvalitet problematiseres på ulike måter. Og alle finalistene viser både evne og vilje til å fortelle meningsfylte historier med lyd og bilder. Jeg skal lese juryens begrunnelse. Vinnermanuset inneholder en sterk historie og et modig valg av fortellerperspektiv. Forfatteren har et imponerende grep om filmmediets virkemidler og jobber elegant med å bevare leserens interesse, nysgjerrighet og ikke minst innlevelse mens historien pakkes ut i akkurat passe store porsjoner. Årets pris for beste manus går til... Den som er bak speilet av Knut Ørke. Ja, her står jeg. Jeg kan ikke da vise manuset mitt da. Jeg kan sikkert finne printet ut til de som vil ha. De vil da takke de som har hjulpet meg på veien til å bli manusforfatter. Spesielt da Ole og Johan, som studerer på den norske filmskolen, som har hjulpet oss denne helgen. Og jeg vil gjerne takke alle lærere mine på skolen, og foreldrene mine, og alle som har hjulpet meg. Tusen takk. Gratulerer. Vi skal over til kategorien beste animasjon. Og til å dele ut prisen så har vi en mann som jobber som freelance-animatør. Han har jobbet med storheter som, hold dere fast, Tim Burton. Ja, det synes jeg er litt stas. Og han var sjefsanimatør på Jul i Flåklypa. Ja. Damer og herrer, jeg snakker selvfølgelig om Jens Johan Gulliksen! Aften, Lillehammer. Animasjon er en serie av mange, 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 mange stillbilder som gir en illusjon av bevegelse. Den kan illustreres med alt fra tegninger til bruken av tredimensionale effekter og søte små dukker. Det gir en helt annen mulighet for historiefortelling og er en utrolig vanskelig og svært tidkrevende prosess. Respekt. De nominerte er
Hva grusomt? Skjebnens veier. Åh, så grusomt. Du må gå. Fort deg. Hva? Men jeg... Nei. Fort deg. Når brikkene faller på plass... Savannen. The Mint. Juryens begrunnelse for sitt valg. Vinnerfilmen er en flott animasjon hvor man forstår mye med bruk av få bilder. Ideen er original med et forhold mellom lyd og bilde. Filmen er morsom og tar for seg samfunnskritiske spørsmål. Vinneren for beste animasjonsfilm er The Mint. Wow. Tusen, tusen takk. Vi vil takke vår mor og vår far, og vår søte lillebror, Adrian, og våre søte små kjærester, Adele og Sunniva. Og skolen vår, og Kingston University, for dette var en skolefilm, så Martina... Mark. Hva heter han? Paddy Malloy. Ja. Kjære ja, Amandus, takk for at dere pumper opp unge norske filmskapere. Og gir dem gratis pizza. Det er supert. Stine Marie Solheim og... Ja. Så vil vi gjerne takke Gud. Yes. Yes! Ja, så nå tror jeg de skal vise filmen vår. Takk for oss, og nå skal jeg ta en stage dive. Nei, det skal jeg ikke. Ja. Takk for oss. Tusen takk for oss. Hey! Hands up! Thank you.
Tusen, tusen hjertelig takk til Mixed Master Crew. Se på det, mennesker. Se så flinke de til å danse. Men jeg skal ikke legge under bordet at jeg også har noen moves. Skal bare prøve. Den første twerking. Altså, den jeg faktisk ganske flink på, hvis dere ser sånn. Og så jeg litt mer sånn, litt casual. Litt casual. Og så kan jeg veldig der, og der, der. Sånn. Sånn gjør jeg det. Ja. Ikke amatør med stjerne. Men du, min kjære, kjære gutt, min kjekke, kjekke mann, synes du de var flinke? Mixmaster. Ja, du må snakke inn i her. Ja, de var kjempeflinke. Ja, ikke sant? Synes du de var liksom, hva synes du de gjorde bra på scenen da? Absolutt. Ja, synes du, hva gjorde de bra? Dans. Ser. Ja. Det så ikke jeg liksom i det hele tatt. Det var absolutt ikke det jeg tenkte på når de danset. Ja, det var bra jeg sa det. Ja, det var egentlig veldig bra. Tusen takk. Hei, Anna. Hei. Hva skjer? Koselig. Ja, vi har det veldig gøy her, liksom. Hvis du har lyst til å ødelegge, så vær så god. Nei, beklager. Går det greit at jeg avbryter? Helt nydelig. Jeg tror han synes det var helt greit, skjønner du? Å, herregud. Greit. Men en liten applaus til hvor flink du var til å danse, da. Ja, tusen takk. Jeg synes jeg var litt den der... Ja, jeg synes det var litt fint, Vi skal jo... vi må nesten videre. Vi skal til juniorprisen. Og han som skal dele ut den... Ble du sur? Nå surna han da. Må klappe en gang til da, så han blir godt humør. Beklager at jeg måtte komme her, altså. Det er så mange priser vi skal gjennom. Mann som skal dele ut juniorprisen, han studerte film i England, og jobber nå til daglig i Filmbind, som satser på film for barn og unge. Han har også fått flere internasjonale priser. Ja. Mine damer og herrer, klapp henne sammen for Christian Lo! Amandus ønsker å være en arena for unge filmskapere. Og oss er i dag vitne til det som kommer til å bli norsk films framtid. Og allerede i så ung alder har fått til så mye innen film at den er nominert her. Det lover godt, og jeg håper det inspirerer til å satse videre. Med det så... Jeg er stolt til å presentere de nominerte til juniorprisen. Engjørning regnbueangrep. Pika! Pika! Feil vei. Se ned. Her står det, juryen likte filmen godt, da den uten replikker legger fokus på handling, fortalt gjennom et godt lydbilde og med flyt i animasjoner. Fin humor med en enkel fortelling som opprettholder interesse gjennom hele filmen. Stadig nye overraskelser med variasjon og detaljer. Denne filmen får man lyst til å se igjen. Og vinneren... For årets juniorpris er... Det er spennende, altså. I hvert fall om vi feirer ut den lappen. Se ned! Thank you.
ganske så brått. Ja. Jeg må bare si takk til dem som... De flere som har vært med og ordnet filmen her. Som ikke hadde anledning til å komme, da. Og instruktøren, Astrid Hagen, som skal sette en stand oppi her, en stand. Og så kommer jeg ikke på mer å si. Gratulerer, gratulerer. Vi skal over til kategorien beste musikkvideo. Og til å dele ut den prisen så har vi fått med oss en fantastisk guttegjeng fra Bergen. Dere har sett dem på scenen allerede. Det de gutta som har danset for dere. De kom til semifinalen i Norske Talenter i 2012. Her er de for å dele ut altså beste musikkvideo. Mix Master Crew! En musikkvideo ble sett på som en kunstfilm
med store kontraster og et bevisst bruk av rytme og klipp. Produksjonen går ut på å finne budskapet i en sang og forme det visuelt. Det er en fri sjanger med fokus på forholdet mellom lyd og bilde. Og de nominerte er... The Victory. You can't get away from me. Simon Alejandro, Nothing But Love. Fight, Death to the Serpent. Juryen, de mener at vinnervideoen har skapt et urbant univers og underbygger fortellingen på en effektiv måte. Videoen er godt gjennomført og sjangertro uten at den blir stereotypisk, i tillegg til at han selger artisten bra. Musikkvideoen er filmatisk, han er kald og sympatisk og skaper et rom utenfor bildene. Og vinneren for årets beste musikkvideo er... Nothing But Love! Først og fremst, bare lyst til å takke foreldre, venner, alle som har hjulpet oss til å komme der vi er nå da. I tillegg så vil jeg takke bare alle som er med på produksjonen. Det var utrolig god stemning, og det var rett og slett en glede å gjøre denne filmen. I tillegg så vil jeg bare takke Amandus Festival. Jeg synes de bidrar med noe veldig viktig for unge filmskapere i Norge, så takk for det. Nesten vær med, for at du skal se hvordan dette her er. Come on! Det er bare noen jungeltjum. Ikke en drit jeg skulle ha sagt. Man er liten mot de store, så hva skal man si? Såkalt trygt blandet de er trygt demokrati. Men både Erna og Jens driver skitten business som pornografi. Hverken fattig eller rik, svart eller hvit. Bukker og takker fordi mangler sjansen, det flakser forbi. Unge ser på TV og tenker sånn skal det bli. Men det er du som former sidene som typografi. Pluss jeg er leie rasister som ikke har vært utenfor landet. Tror på generaliseringen de ser på programmet. Så jeg knuser alt glass i vår naive ramme og putter penger på boksekampen mellom Jesus og Mohammed. Hammed, hammed. For det er none but love. None but love. For det er none but love. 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 La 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 la
fantastisk, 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 fantastisk. Nå sitter jeg her og finner meg enda en flott dresskledd mann her. Så jeg stiller deg noen spørsmål. Hva du nominert til? Vi nominert i fagprisen og i fiksjon. Og dæven. Begge deler også. Begge deler, faktisk. Ja, men det flott, vet du. Hva din favorittfilm, egentlig? Ja? American Pie? Ja, American Pie. Ja, det litt sånn. Det må være. Det ikke så utrolig dirty, for å si det sånn. Nei, American Pie holder det. Men hva liker du av filmen, liksom, du som så interessert i film? Er det sånn at du ligger og du griner med Meryl Streep og er helt folk av sånn der... Ikke det? Nei, ikke helt. Ikke helt. Sånn fotballfilmer og sånn? Nei, sånn jeg ikke glad i. Nei, det veldig bra. For det litt mer sånn dype filmer. Ja, litt sånn grining, det liker jeg. Ja, hvis det du kaller dype filmer. Så. Ja, litt sånn grining, litt sånn slåing og verden er urettferdig. Ja. Du liker det? Det liker jeg. Jeg vet at du liker det. Ja, ok. Bare vet det. Ok. Bare bestemme litt over det. Ja. Da skal jeg nemlig... Rest meg opp her! Presentere den neste prisutdeleren, som en skuespiller fra Stavanger. Han veldig kjent som hovedrollen i den filmen Kyss meg for faen i helvete. Nå fikk jeg lov å banne fordi at det var greia. Men han har utdanning i film og TV ved NIS, og nå jobber han iherdig for å bli sånn filmregissør. Jeg vet ikke hvorfor han vil det, men det greit for han. Ta vel imot Øyvind Larsen Runestad! Fiksjon, det noe av det som forbindes med klassisk filmproduksjon, hvor man gir et nytt bilde til virkeligheten og dikter fritt. Fiksjon en veldig bred sjanger, og den kan ha rot i virkelige hendelser eller satt i et univers fra noe vi ikke kjenner til. Og de nominerte til fiksjonsprisen Pensjonert. Handelen. Bør det ikke være noen sånn vakter eller noe sånt der da? Tarantella. Selvfølgelig er det vakter. Var du ute? Juryen mener vinnerfilmen har en god flyt, klare miljøskildringer og fine referanser. Det dualitet i karakterene, filmen original med et artig vendepunkt. Alt i alt er det en godt gjennomtenkt handlingskurve med rikt innhold, selv uten replikker. Og årets vinner for beste fiksjonsfilm Pensjonert! Nei, vi må vel først og fremst takke skuespillerne våre som gjorde en fantastisk god jobb. Og Helene Lødrup så lånte bort huset sitt, sånn at vi fikk laget filmen. Så det var jo flott. Og så vil jeg takke Danvik Folkehøyskole for et flott år, og mamma og pappa. Tusen takk. Nytt filmen! Sterk storm 2 meter per sekund lengst i sørvest.
1974 SNs siste episode av Monty Pythons Flying Circus. Jotunheimen Nasjonalpark ble opprettet i 1980, og i 1988 startet TV Norge sendingene. Og i 1962 kom sangen Return to Sender med Elvis inn på den norske singellista. Så skal vi få høre om en porsgrønnskvinne som fikk en... Som hun lyst til å klappe litt der. Vi har kommet til den en av de litt tyngre prisene, nemlig fagprisen. Ja. Ja, det, men det liker jeg. Vi klapper for alt i dag. Jeg liker det. Vi skal ha fagprisen, og det er jo liksom den er litt sånn prestigefylt da. Og for å dele ut den så har vi fått med oss en som er utdannet produsent fra den norske filmskolen her på Lillehammer. Og nå jobber hun i Hummelfilm, og hun skal dele ut fagprisen, og her er hun, Elisabeth Kvithyll. Ja, fagprisen er den jæveste prisen som hvert år deles ut til talent som virkelig utmerker seg i sin sjanger. Kategorien stiller krav til høy faglig kompetanse og deles inn etter beste manus, scenografi, lys og foto.
Årets vinner møter kravene som stilles til sin sjanger. Og det er en sterk representant for sitt fagfelt. Med et særdeles godt lydbilde skaper vinneren en unik atmosfære, miljø og følelser for karakterene og handlingene. Det er deres andre pris i kveld. Årets vinner av fagprisen er The Mint. Tusen takk til juryen som valgte dette, vår film. Har du noe å si, Markus? Jo, dette var veldig uventet. Det var kjempeoverraskende. Fytte grisen. Tusen takk. Det var veldig utrolig mange bra andre nominerte til denne fagprisen her i år. Så bare igjen takk til hele Amandus-miljøet. Takk til alle som takk har sett på filmene. Takk til alle som gidder å se på film på internett eller på Takk TV. Til Iver og Jakob. Takk til... ja, det din film. Okay, ja, det egentlig min film, fordi jeg lagde den litt alene, men han hjalp litt grann til. Det en annen historie. Tusen hjertelig takk, hele Røkla og alle. Ja, vi heter Twin Trash. Ja, takk for oss. Tusen takk. Gratulerer. Vi skal over til noe litt annerledes nå. Vi skal til noe som heter Amandus Talent. Ok. Her har da 15 deltakere lært seg å lage en filmpitch på en uke. Da må de drive med ideutvikling, dramaturgi, karakterarbeid, sceneskriving og så videre. Da ender det opp med pitch som en jury skal bedømme. Og deltakerne er da mellom 16 og 20 år. For å dele ut prisen, her Thea Wissendahl og Maria Kluge. Amandus Talent den største satsingen på talentutvikling under Amandusfestivalen i Lillehammer. Deltakere fra hele landet har samlet seg her for å gå gjennom en veldig intensiv prosess innenfor ideutvikling, frem til en pitch som det nettopp ble sagt. 14 deltakere har i dag pitchet sine ideer fremfor et publikum. 14 deltakere kommer til å bli fulgt opp av sine filmsentre. Men det som dere ikke vet er at 3 av disse talentene kommer til å stikke av med en pris på 10.000 kroner hver. Prisen skal i hvert fall brukes for å starte med produksjonen av denne filmen etter denne workshopen. Vi skal også hedre i tillegg 2 deltakere for sin innsats. Jeg skal gi ordet til deg. Ja, juryen synes at nivået på pitchene var veldig høyt. Alle var godt forberedt, og de formidlet historiene sine på en klar og tydelig måte. Det føltes profesjonelt, og hvert talent hadde en egen stemme. Juryen har valgt det i 2 hedelige omtaler, så etter jeg har lest opp begge prosjektene så kan de komme opp hit. Første hedelige omtale går til en filmskaper som hadde hjerte i historien. Han hadde et personlig engasjement, og vi mener det ligger et stort potensiale der, men som foreløpig ikke er helt forløst. Første hedelige omtale går til Erlend Tuastad med ideen Evig ung. Den andre hedelige omtalen går til et godt gjennomarbeidet kammerspill med gode originale karakterer.
Juryen har tro på at dette kan bli en svært god kortfilm. Hedelig omtale går til Mathias Glenne, og ideen nesten sannsynlig. Over til de tre vinnerne. Den første av dem er presentert, nei, den første av dem presenterte et tydelig og interessant konsept og en sterk visuell idé. Hun viste en modenhet og en forståelse av filmmediet som fortellerform. Første pris går til, det ikke altså første pris, de alle like mye verdt, og de får 10 000 kroner hver. Og denne prisen går til Lilian Klepp og ideen Fred. Neste pris går til et prosjekt som tar opp et viktig tema på en lun og original måte. Fortellingen ligger nært på karakteren og gjør at vi føler sterk sympati for Mats. Filmskaperen viser tydelig forståelse for historiefortelling, og vi er spente på hennes regidebut. Prisen går til Maria Stavang og ideen Kronegis. Den tredje prisen går til en original og sterk kortfilmfortelling, med flere uventede vendinger basert på en god idé som umiddelbart skaper nysgjerrighet. Ideen klarer å skape en dybde i en enkel metafor. Juryen mener at historien passer kortfilmformatet svært godt. Prisen går til Aksel Våde og hans idé. Vi takker alle som var og pitchet i dag. Dere var veldig flinke, og vi gleder oss til å se filmene til neste år. Nå skal vi over til publikumsprisen. Ja, det liksom dere. Og til å dele ut den prisen så har vi med oss en fyr som dere kanskje har hørt på radioen, på P3, på Filmpolitiet. Her Birger Westmo. Hei, jeg har altså fått æren av å avsløre vinneren av Amandusfestivalens publikumspris. Avstemningen har foregått på Filmpolitiets nettsida, der stemmene har rast inn de siste ukene. Det tydelig at denne avstemningen har engasjert både våre lyttere og lesere. Om vinneren kan jeg si at det er en smart fortalt historie med høyt produksjonsnivå, godt skuespill og et morsomt sluttpoeng. Og så synes jeg det er imponerende å fortelle en sammenhengende historie uten bruk av dialog. Vinneren av Amandusfestivalens publikumspris Handelen. Tusen takk til alle som har stemt. Det har vært, veldig gøy. Det det. Vi må jo få takke våre kjære Ottar og gjengen for beste fiksjon. Det veldig fortjent. Men vi må jo takke skuespillerne. Jo, Sheban, Cheyenne, Rebecca og Ottar. Broderen for musikk. Takk for det. Hjelper alltid. Vi må jo takke alle som har stemt. Ja, selvfølgelig må vi det. Og resten av klassen på Danvik.
Da det dessverre sånn at vi har kommet til veis ende. Halt! Okay. Halt! Mennesker, vi har glemt noe veldig viktig obligatorisk. Hva er det for noe? Vi må ta en selfie! Alle kjendiser, okay. Whoop, kom igjen! Dette måtte jeg publikum, dere blir der, men dere kan få lov til å være med. Okay. Kom igjen, herregud, kjendiser. Skal jeg være med? Alle skal være med. Alle skal være med. Må dere gå som bananas i bakgrunnen, da? Teller du opp, eller? Nei, jeg bare tar masse bilder. Det det som det det som greia med en selfie, skjønner du. Ok. Sånn. Begynner du å bli fornøyd, eller? Men da skal, der, nå okay, har jeg ikke, ikke mer plass med mobil. Okay. Så da det greit. Skal vi prøve å få... Vi skal egentlig ha litt sånn avslutning her. Med, hvis, nå kan vi gå av scenen, kan vi det? Hashtag vi har, liksom fight, hashtag kjekk, hashtag show, sexy, da. Hashtag... Kjempeflott. Dere så han i sted, var han som åpnet. Han skal også få lov til å avslutte. Arif, som vant Urørt-finalen med denne låten som han skal spille for oss nå. Den heter Gal, og den fra plata Aldri og Alltid. Her Arif. Jeg flyr kjapt inn i en hav, flyr lik kjapt ut igjen, du vet hvordan det går. Min søren på snunn din, flyr kjapt inn i en hav, flyr lik kjapt ut igjen, du vet hvordan det går. Min søren på snunn din, ei! Er på en hiking, shape flowen, den strekker seg alt sin pimp. Jeg kjeber meg ikke noe halting, ikke noe prating, jeg bare gjør ting. Gjør det nasty, med assen, glem classy, litt nasty, opp i nasen. På en Maradona-tid kan ikke passe. Hun sa hun jobber på Blaze. Bare med de tidige ting eller face. Hei, jeg hørte før til og med vært innom en norsk rapper. Woof! Ikke utkjent på sanger, bare til å si Labba Bamba. Vært innom KK Bamba, FFB, der måler vi natta. For Gal Gal. Jeg vet at dere har klappet mye i dag, ass, men det ikke over ennå. Hun bitchen gal. Lilla med posta med øynene. Kjapt inn i en hav, flyr lik kjapt ut igjen, du vet hvordan det går. Min søren på snunnen din, flyr kjapt inn i en hav, flyr lik kjapt ut igjen, du vet hvordan det går. Min søren på snunnen din, ah, du vet hva som skjer. Skriker ut til dem med masse pimer, det meste EP kan ikke møtre deg. Anna kuler og dildo, chicken her en info. Bitchen alltid horny, men det Arne som Arne. Takk høller, så bollen, spiller genuine med pony. Hun synger og vil bli signa, baller dere din som Pepe Reina. Både din har aldri vært regna, sikkert rart at det bender mellom beina. Ringer og ringer og ringer, på noen punkt og ring på min finger. Nei ja, ga, ga. Se på hun der, hun bitchen gal, helt gjerne. Hvor vinnerne egentlig? Kan vi komme opp på scenen? Hvor vinnerne er frøysta? Hvor dere kom på scenen da? En gjerning so nasty, lar alle gutter ta taxi. En gjerning so nasty, lar alle gutter ta taxi. En gjerning so nasty. Vi er genert nå, hva skjer da? Kom igjen da! Yeah, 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 yeah. Ja, dere kan godt danse. Hvorfor dere så genert? Kom nærmere. Jeg biter ikke. Halla, gratulerer, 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 fy faen, her ikke noe tull. Halla, hei, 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 gratulerer, gratulerer, ja, hei, gratulerer, har du også vunnet? Wow, shit, yeah, la plass til dere, altså. Woo, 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 bounce, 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 wow, bounce, kriger du, bounce, kriger du, bounce, gang, bounce, kriger du, bounce. Bounce, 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 bounce. Si bare tusen takk. Ja. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til alle
alle vinnerne. Tusen takk til alle som har sendt inn. Så her kommer jeg til å se ut om 40 år. Alle nominerte. Takk til deg. Vil du ha et lite show å avslutte? Ok. Synes jeg vi kan klappe for vinnerne og de nominerte alle sammen en gang til. Tusen takk for oss. Veldig hjem. Hvilken pris var det, Delvig? Ja, det var det som jeg...